Vi skal nå høre ei dame fortelle litt. Og hvor kommer denne dama fra? Vær så god. Så vi innretter oss jo selvsagt her i dag med hvordan det er i praksis, men det blir vanskeligere og vanskeligere, føler jeg. Men nå skal du være rettferdig da, at det er ikke hvor mange innbyggere som bor her. Så det er for å jobbe mye med saken, kan du si. Det er noe her vi helst vil bo. Ja, men så er det på det private på en måte. Der kunne vi tenkt oss også hatt en båthavn da. For da finnes det jo ikke båthavn her i dag. Og mange så sier til oss fortsatt at ja, men de kunne kjøpt ikke en båt og liksom. Akkurat som vi ikke har tenkt på det på en måte. Og det har vi jo selvsagt tenkt på. Men i Østavinden så ble båtene ødelagt her nede. Så det er drømmen vår. At det blir en båthavn her. Det er den drømmen vi ber på. Ja. Solveig og Martin, ja. Kan de pense dere litt inn på hvor dette er henne? Ja, vi snakket litt med hverandre her. Det var noen ting vi kjente at, liksom. Og det er jo sånn, noen dialekter har fengt sånn diftonger her i landet. Draumen. Ja. Draumen, vaur. Vaur, ja. Vaur. Vaur. Baut og sånn. Og det er bare noen områder som har det der avlyden. Og da tenker han helst på Sogn og Voss og Hardanger. Ja. Er ikke sant? Ja, ja, ja. Og så var det noe annet hun sa der. Hun sa Saki. Nei, hun sa Saken. Hæ? Saken. Saken. Veldig godt, Solveig. Veldig bra observert. Sa hun Saken? Hun sa Saken. Å, ja, da ble jeg litt fortvillet. Ja. Men for hvis vi skal til Hardanger, skulle vi ikke da hatt en skarre her der? Jo. Ja, det har vi ikke. Og så kunne hatt R i flertall eller substantiv. Men det hadde hun vel ikke noe bruk for. Nei. Nei, nei, det er oppskrytt. Ja, nei, men hør, Solveig, du er veldig god. Ja, men nå er jeg hjemme hos Kloppen. Ja. Det er veldig fint. Ja, og jeg lurer på om vi nesten er hjemme hos Kloppen, for jeg er delvis vokst opp i Vik. Det skulle ikke du ha sagt. I Vikesogn? Ja. Skamet til Sogn? Ja, vi tror det er helst i Indre Sogn. For det hadde vært i Midtre Sogn, så hadde det vært mer ei. Ja, ja. Ja. Men det kunne være det, men jeg tror helst vi vil tippe på Indre Sogn. Ja, og skal vi liksom være enda mer konkrete, eller? Ja, men hvis det hadde vært noe sånn veldig alderdommelig her, dativ og sånne ting, så kunne det vært Lærdal i Sogn. Ja. Men det var det ikke eksempel på her. Lærdal, og hvordan hørtes det? Nei, da ville det hette vi bor på gare. For eksempel okay. I dativ. Ja. Eller sånn. Men nå i notida, hvor er vi henne? Ja. Jeg vil ha tippet på Indre Sogn. Indre Sogn? Indre Sogn. Skal ikke vi be om litt spesifisere? Ja, skal vi til Lyster? Ja, du vent litt. Lenger ute i Sogn, så sier de, her inne i Indre Sogn, så sier de taket. Og teke og sånn. De har ikke sånn kjelyd i taket og sånn. Har du noe av det? Indre Sogn. Jeg vet ikke. Jeg har ikke skrevet. Innbyggjar. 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 Ja, men det må de si uansett. Det sier de hele veien, ja. Ja, døger. Nei, men Solveig, har du og Martin hadde et... Vi må be om et svar. Må ikke vi da også? Jo. Jo. Vi sier Indre Sogn, og så kan du bestemme... Vi sier med Lyster. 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 Du sier det så flott også, Solveig. Hva? Ja, hva er svaret? Vi skal se. Jeg svarer Lyster. Vi ser på tavlo. Fresvik. Nei, søren. Ja, søren. Dette var så nære vi da. Ja. Ja. Nei. Ok, dette er jo en liten hemmelighet, men vi ville teste deg, Solveig, for du har jo, det er ikke langt ifra, så Lyster er jo litt lengre inn i fjorden. Ja, ja. Det er jo helt innst i den verdens lengste fjord, på en måte, eller djupeste fjord. Ja, i alle fall, innover der. Det. Ja. Men hvorfor kjenner du dette så godt, Solveig? Fordi jeg bodde i Vik i Sogn fra jeg var 3 til jeg var 10 år, og dessverre har jeg ikke fått dialekta, for da tror jeg hadde fått mange flere jobber, rett og slett. Ja. Jeg kunne tatt alle jobbene til Tone Damli og Berge. Og så er det jo en nydelig dialekt. Ja. Ja. Men, ja. Ja. Og Fresvik er ikke langt fra Vik i Sogn. Det tilhører jo vel faktisk Vik det nå. Ja. Ja. Så, og Lyster er heller ikke langt ifra.
Så hva sier dommeren om dette? Nei, jeg synes jo at de hadde, de sa veldig mye riktig her, og de hadde hørt de rette ting, og veldig imponert, Solveig, av at du hørte at du sa saken. Og det nok litt sånn knyttet til det uttrykket, altså at det litt sånn skriftpåvirket, eller et eller annet sånt, for hun ville jo ikke sagt det med den dialekten, nei, egentlig. Nei. Så jeg synes i grunnen at når de greide å pensa seg helt til indre, sången og var så nær, så synes jeg at de skal få full uttelling, jeg, altså. Og det heter to poeng i vårt tilfell. En applaus for to poeng til laget!